Hei, jeg heter Terje. Jeg jobber som tekniker på NAV hjelpemiddelsentral. Jeg skal nå vise hvordan man gjør et enkelt feilsøk på en dørautomatikk. Det kan være mange grunner til at en dørautomat ikke fungerer. Sjekklista vår viser feilsøk på de mest vanlige feilene. Jeg skal nå bruke denne dørautomaten som et eksempel. Men det finnes veldig mange andre typer dørautomater der ute. Mer informasjon om disse finner du på hjelpemiddeldatabasen.no eller på leverandørenes sine hjemmesider. Dørautomatikk består ofte av en fjernkontroll, sluttstykke og selve dørautomaten. Hvis døren ikke lukker seg, sjekk først at det ikke ligger noen steiner, noen grus eller noe annet i karmen. Hvis døra ikke åpner fra fjernkontrollen, men åpner fra bryteren på veggen, ligger ofte feilen i selve fjernkontrollen. Da må batteriet kanskje lades, eller batteriet må byttes. Hvis døra ikke åpner, hverken fra bryteren på veggen eller fjernkontrollen, ligger feilen mest sannsynlig i selve dørautomaten eller sluttstykket. Sjekk først at dørautomaten er slått på, og at den er tilkoblet strøm. Hvis strømmen er tilkoblet, og strømbryteren er på, og døra fortsatt ikke åpner, kan man ta av dekselet her og sjekke om det lyser på innsida. Hvis det ikke gjør det, kan man skru ut sikringen og sjekke det. Dette gjør du ved å ta en visuell kontroll. Eller ved å bruke et multimeter. Hvis den i orden, må du ta kontakt med NAV hjelpemiddelsentral. For å sjekke sluttstykket kan du åpne døren litt og trykke på bryteren på veggen. Hvis døren da åpner, kan det være noe galt med sluttstykket. Da har vi utført et enkelt feilsøk på en dørautomat. Vi har gått gjennom fjernkontroll, strøm, sikringer og sluttstykket.